sovet med vinduet litt sånn opp i natt. Sånn at når det er vondt i ganen jeg snakker, kjenner dere igjen det? Å, for faen. Jeg skulle egentlig stå opp klokka 9 for å spise frokost med de andre. Og jeg har sovet jævlig godt. Jeg tror jeg sovnet sånn 1-2. Så jeg kunne klart å stå opp klokka 9 for å spise frokost. Men jeg hadde satt alarmen på klokka 9, og så sendte jeg en melding til Ingunn bare sånn, jeg må bare ta utnytte av at jeg sover så godt. Så jeg dropper frokosten og spiser hele lunsj med dere. Og så våkner jeg nå, og så ser jeg at den meldingen ble aldri sendt, og at Ingunn nå liksom prøvde å ringe meg for å vekke meg og sånn. Bare skal du stå opp snart, eller? Og så klokka sånn 12:30, når hun sendte den meldingen. Hva faen? Jeg kom liksom hit i går og hadde styring på hele livet mitt og fortalte om YouTube og hvor voksen jeg har blitt og sånn. Og så føler jeg at jeg ødelegger alt det ved å sove litt. Men faktisk, jeg føler jeg tar vare på helsa mi ved å sove litt lenge en dag når jeg faktisk har mulighet til å gjøre det. Så da hopper jeg inn i min babysparkedress, alt jeg må si. Og så går jeg opp og så spiser jeg litt lunsj med de. Jeg har snakket litt med de som var våkne her. Og nå stikker de til sentrum for å kjøpe greier. Så I'm home alone! Og det her minner meg så sykt om de ukene før jeg begynte på Danvik. For da var det sånn at alle som var her i huset var på jobb. Og så våkna jeg dritsent og stikk jeg rundt og surra i leiligheten her. Og dere bare, jeg elsker de vloggene hvor du bare går ut og surrer og ikke får til å skrive på TV-en, og du... Ja, we're back! Vi har altså pyntet juletreet nå. Faen, jeg som hadde tenkt å lage sånne kule klips av at de satt på kulene med sperrerefleksen og sånn, men det ble fint da. Jævlig høyt tre. Det skulle egentlig stå her, tror jeg, men her så er taket for lavt. Så det måtte stå der, for jeg tror ikke vi ville kutte det. Så da får jeg bare finne meg mat da. I går så spiste jeg hjemmelaget brød. Å fy faen, det skal jeg ha i dag også. Noen ganger, men prøver jeg å lure. Jeg er jævlig dårlig på å vaske trynet når jeg står opp om morgenen, hvis jeg ikke skal ut av døra liksom. Så jeg liksom kommer jo ut her med gugge, ja. Ja, ok. Hva skal jeg ha da? Jeg har fylt på med ny cola. Skal jeg ha cola til frokost? Just faen, skal jeg ha cola til frokost? Det er jul, for faen. Nå kan jeg bruke det som unnskyldning. Yes! Og det er egg. Yes. Julen er her. So I tell you what you want, what you really, really want. If you wanna be my lover, friendship never ends. Du vet jo at du er ute av drift når du blir anpusten av det der. Welcome to cooking class with Nelly. First you take out the bread. Then you take from your knife. Fy faen, jeg kan jo ikke engelsk. Nå er det bare få timer til vi skal egentlig stikke opp til mora til Tor Olav for å spise syltetøy. Jeg skal jo ikke det. Nei, takk. Faen, jeg er litt sånn usikker på... Fordi den vloggen her kommer jo egentlig ut på julaften. Men kanskje jeg bare skal redigere dritten ut av meg og få den ut i kveld, sånn at bare julaften-videoen kommer ut på julaften. Det klarer jeg. Eggdeler, hvor er du? Kanskje jeg bare kan bruke en sånn her? Hva vil jeg si? Altså, nå har jeg gått innom alle skuffene her. Nå tror jeg skal prøve å få til den TV-en her igjen, da. Og det var sånn typisk greie jeg gjorde før jeg begynte på Danvik. Det var sånn, jeg fikk den aldri til å slå seg på, og... Altså, ikke skal jeg få til den nå, eller? Fy faen, jackpot! Altså, jeg forstår ikke hva som er feil med meg. Men jeg satt og så den nyeste videoen til hun, Therese Lindgren. Som heter årets ærligste video. Og det er så dritt fordi jeg vet jo at jeg på en måte sliter med mye av det samme som det hun gjør. Og det var bare så digg fordi det var som om jeg selv kunne sitte der og fortelle akkurat det hun gjorde. Nesten. Hvorfor er det sånn at jeg fremfor å velge å gå opp fordi nå har de kommet hjem? Hvorfor velger jeg å ville ligge her og sove og bare kjenne hvor
tung kroppen min er, i stedet for å bare ha på meg klær, fikse meg, gå opp og snakke med de. Hvorfor trives jeg best her nede, liksom, på et tomt rom? Hvorfor orker jeg så vidt å skru på lyset? Hvorfor sover jeg til klokka ett? For så å spise og være utmattet etter en episode med South Park, for så å gå ned og sove igjen. Altså, jeg har akkurat, så å si, redigert ferdig videoen som jeg la opp lille julaften. Jeg tror jeg kommer til å legge opp den her lille julaften nå, men etter jeg redigerte den videoen, som tok 45 minutter, ish, så er jeg helt utmattet igjen, og jeg sover en halvtime. Hvorfor har jeg det sånn? Helt ærlig, så har jeg sett på depresjon som en periode hvor man gråter mye og ligger under dyna og har lyset av og bla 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 bla. Men er jeg i den fasen hvor jeg ikke har energi nå? Og ikke har lyst til å gjøre noe som helst? Jeg vet ikke, jeg bare synes det er så utrolig vanskelig å sette ord på hvordan jeg føler meg. Men jeg synes at hun klarte å gjøre det så ekstremt bra i den videoen. Og jeg klarer ikke det på samme måte. Jeg er så lei av å... Bare føle at jeg har tappet for energi og ikke så lyst i noe som helst. Være likegyldig til så å si alt. Ikke bry meg om noe som helst. Jeg hater ingenting. Jeg elsker ingenting. Jeg bare eksisterer på en måte. Og jeg synes at det er så slitsomt å ha det sånn. Fordi jeg vet ikke hva det kommer av. Og jeg vet ikke hvordan jeg skal ta tak i det. Og hvordan jeg skal bli bedre. Hvordan jeg skal lære å tenke annerledes. Og det pleier jo å være sånn som regel at hvis man har en sånn her situasjon, så hjelper det å ta på seg klær og fikse seg litt. Og det hjelper kanskje en halvtime. Jeg skal klokka fem, så skal jeg, eller før klokka fem, så skal jeg dra opp sammen med de, opp til foreldrene til Tor Olav for å spise god mat og være sosial. Jeg har ikke noe lyst. Så jeg skal ha på meg klær, jeg vet ikke om jeg gidder ikke å sminke meg, men jeg skal ha på meg klær, jeg skal... Jeg har på parfyme, jeg skal gre håret mitt, jeg skal prøve liksom her overleit, men jeg vet at når jeg har vært der i en halvtime, så har jeg lyst til å dra hjem, liksom. Og i morgen så skal vi på hytta til broren til Ingunn for å feire jul, og vi skal sove over der til første dag jul. Og det kommer til å ta på så jævlig, å sove der. For jeg vil bare hit i det trygge rommet her og sove her. Jeg kan stå opp når jeg vil dagen etterpå, og jeg kan legge meg når jeg vil, og jeg kan... Selv om jeg får mitt eget rom, og det er veldig fin hytte, og så videre. Er jeg deprimert igjen, eller hva er greia? Og jeg vet at det har ikke noe med vær å gjøre, fordi at det her er jo noe jeg har vært plaget med i sånn 10 år, eller sånn. Så jeg har lært å kjenne kroppen min såpass godt at jeg vet at det er ikke på grunn av været, men jeg skal linke den videoen under i beskrivelsen. Fordi da kanskje dere forstår det bedre, fordi det er akkurat sånn jeg føler det, og hun klarer å sette ord på det mye bedre enn meg. Hos foreldrene til Tor Olav var fordi jeg vil jo vlogge, men det er så fremmed for dem at jeg ikke vil liksom hello, hello, skjønner du hva jeg mener. Så jeg prøvde bare å skape litt stemning. Det var veldig god mat da. Jeg spiste elgekarbonader. Det var så godt. Jeg pratet litt med Ingunn og Tor Olav om at jeg grua meg litt til å reise opp dit på hytta i morgen. Det blir jo i morgen for dere. Julaften, siden jeg legger ut den videoen her i dag. Faktisk, sånn at bare julaften-videoen kommer ut på julaften. Og de hadde full forståelse for det, og de skal fikse eget rom til meg, og jeg har muligheten til å dra ned igjen hvis jeg vil, så jeg tror jeg sa det i sted. Jeg tenker at jeg legger meg nå. Klokka er snart 11:30. Jeg vil at jeg snakker så lavt, da, fordi lille gutt, som jeg kaller han, som bor, om han bor på rommet ved siden av, han ligger og sover,
Og det er veldig mange som spør om hvorfor jeg kaller han det. Og noen lurer til og med på om jeg ikke vet hva han heter. Selvfølgelig vet jeg hva han heter. Jeg har jo vært her i flere år før han ble født, så jeg er jo klar over det. Men jeg vil bare ikke nevne noen navn, og det håper jeg er ok for dere. Jeg tenker jeg skal legge meg, men at jeg kan svare på en dagens spørsmål. Jeg velger å svare på det her til alle hallinger der ute, som bor på Ål og på Nes og på Gol, og som lurer på om jeg kan ha meetup når jeg er her. Og det kan jeg ikke. Ikke fordi at jeg ikke har tid, eller at jeg har faktisk ikke så mye tid heller, men jeg klarer ikke å ha et meetup alene. Eller jeg tør ikke. Rettere sagt, ha et meetup alene, for jeg synes det er skummelt. Jeg skal få redigert den bloggen her så fort som mulig. Jeg har jo ikke begynt å redigere på den her engang, så jeg kommer jo til å sitte oppe til sikkert 2 i natt eller noe. Jeg vet ikke når den videoen her kommer ut, men det får vi se. Jeg har hatt en ganske fin dag. Jeg satt oppe nå med Ingen og Drolav og snakket med de i sånn 2 timer om vær og vind, og spesielt mye om den her innenfor-serien. Angående pedofili og sånn. Det er så spennende å sitte og snakke om. Vær og vind. Å, herregud. Greit. Vi ses i morgen. Da er det julaften. Det er 24. desember om 40 minutter. Oh my god. Love you guys. Ses i morgen.